Ja, god morgen alle sammen. Bra dere har stått opp. Ja, det var kjedelig å komme og være alene. Endelig har stått opp så tidlig. Nå er det semesterplan, så jeg har gjort en liten endring. Den siste forelesningen der. Så vi kan se semesterplan. Det ligger på lysarkene også da, men kan du nevne det? På 31.10. Jeg skal legge det inn på fronter også, sånn at det er helt klart. Men da er det, nå i dag er det jo 31.10, så vi har 3-4 forrige, alle i november igjen. Så det er jo neste 20.11. Da er det, i dag skal vi jo begynne med produksjon, så har vi produksjon 2 der neste gang, og så er det integrerte prosesser i 14.11. Der, og så var det 21.11. arkitekturer. Og så var det da, her skal vi da, den siste forelesningen, der må jeg flytte til onsdagen, for jeg er på reise den fredagen, så onsdag, 26.11. siste. Siste forelesning av eksamen er altså 15.12, så det er en stund etterpå. 15.12 er det eksamen. Jeg må finne tidspunkt, så det er prinsippet. Siste gang, forrige gang jeg hadde det på onsdag, så var det jo fra 12 og utover. Det er jo i den timen, de to timene som egentlig ikke skal forelesning her, så jeg skal høre om. Jeg vil helst ha det av, men hvis ikke det går, så setter jeg på et annet tid. Ja, siste forelesning, da går jeg gjennom noen gamle eksamensoppgaver som regel, og snakker litt om hva jeg har tenkt å stille eller spørsmål på eksamen. Og litt oppsummering selvfølgelig. Men den ligger på nettet og på Himoldex, så det bør kunne gå bra. Pluss at det er ganske, det er jo 14 dager minst, litt over det imellom, og da er jeg nå her, så det er bare å komme og spørre hvis det er noe. Ja. Så det. Men i dag så er det jo 31.10, så i dag er det så ja, vi var jo ferdig med salg, og dere har kjørt igjennom SAP-øvelsen, og den ser jeg ikke på mer nå, eller er det noen spørsmål rundt det, eller var det noe? Det er greit. Dere føler dere trygge på det. Kan gjøre det uten. Gjøre det i baklengs, ja. Akkurat. Nei. Dere får et innblikk. Det er, jeg skal la kanskje ut en link, men det er i hvert fall mulig å ta, lære seg litt mer av SAP ved å ta en sånn sertifikat da, så du får det første nivået. De har brukt utrolig mye sertifikat på at du kan ting i næringslivet, spesielt inn mot sånn SAP-system, og så det er veldig greit å ha. Så går det gjennom akkurat det samme som oss, bare mye mer detaljert på, i næringslivet er det vel på en uke. Det er kurset dag og natt, eller to uker det første da. Jeg tror det er en uke.
Men siden vi er, dere er studenter på et universitet, så kan dere ta det over nettet på et tysk universitet. Og da kan de bruke lengre tid på det, 2-3 måneder eller noe. Så det er veldig bra opplegg da. Så jeg snakket en gang med, jeg møtte de lærere som var der, og det, noen av studentene her har tatt det. Blant annet av Anastasia, en doktorstudent. Så hvis den ikke har noe annet å gjøre i juleferien, eller noe, eller sommerferien en gang, så kan den altså ta, da går en del kurset på over nettet da, på, i Tyskland, og så på engelsk er det, og så må en reise til Oslo for å ta eksamen da. Men det er ikke så veldig vanskelig, men det er sånn at de sier du må være, da får du ikke lov av med hjelpemidler, så må du gå gjennom en sånn prosess. Flere da, produksjon, salg og innkjøp, pluss en par til, tror jeg det var, i, altså finansielle prosesser. Det er ikke så vanskelig, men du må kunne detaljene. Så var det noen som sa at de husker ikke engang sitt eget navn når de var ferdig. For det var så mye detaljer da. Så det, det er hvis man ikke har noe annet å gjøre i en sommerferie eller en god tid en gang, så kan det være greit å ha. For SAP brukes jo overalt. Jeg begynner å nevne det på siste forelesning og legge ut en link til det universitetet i Tyskland som har det. Ja. Så jeg tror jeg gjør som jeg gjorde sist, at det bare er... Skal vi se, nå skal vi jo begynne med en ny prosess, produksjonsprosessen. Og bare for å gå rett på sak da, så uten å si så mye om det, skal vi tegne opp den figuren som ligner veldig mye på de andre figurerne. Så kan vi snakke litt om produksjon og sånn etterpå. Så hva, hvordan begynner en sånn produksjonsprosess? Det begynner her med en handling, og hva jeg kalte det, at vi spør om at det skal, de på lagret ber om at det skal bli produsert mer, be om produksjon, hva det er på norsk. Om du begynner med det, og hvem som gjør det? Jo, i dette tilfellet som vi ser på i boka da, så er det på lagret. Og da fyller de ut en noe som de kaller faktisk en ordre, da, en planordre. Så det heter ordre, men det er en forespørsel egentlig. Plan. Og det står, vi skal se på den litt senere da, hva er det vi ønsker som skal bli produsert? Det fyller vi ut et sånt standardskjema. Der, og det gjør en på lagret, og da er det i, når noen har fylt ut sånne ønsker om produksjon, så er det noen som må godkjenne produksjonen her. Og det er selvfølgelig i produksjonsavdelingen. Godkjenne produksjon, og da fyller de inn et nytt dokument som er en produksjonsordre. Og samtidig lager de en sånn plukkliste, kalt materialliste, tror jeg her, materialliste. Eller deleliste, skal vi se om jeg hadde et godt norsk material, kalt det materialliste, stykkliste, det har vært noen sånne, så jeg skriver material. Vi skal produsere noe, så måten de ser på det i boka er at vi skal skru sammen et eller annet, et rullebrett er det jo. Så for å skru sammen det rullebrettet så må man finne frem delene. Så da, og det står i denne materiallista. Her var det ordren, og her var det hvilke deler som trengs. Så har vi fått
godkjent produksjonen. Og når de har fått lagd den som materialliste, så må de på lagret, de må ta oss og finne frem delene da, eller gi ut delene, gi råvarer, ja. I boka brukte de raw materials, så det er deler her da når vi har assembly, men jeg kan skrive gi råvarer. Og det er på lagret en gjør det. Og da bruker de den materiallista der på nytt, så ja. Sett en pil opp sånn, og den lager den, og den andre bruker også for å få gitt ut de råvarene. Og når du har alle råvarene, så produserer du. Skriver noe mer, tror jeg skriver. Produserer ferdigvarene. Skriver den kanskje, ferdigvarene. Ja, skjønner, ja. Og hvem som gjør det? Jo, det er selvfølgelig produksjonsavdelingen. Og de, for å gjøre det, så brukte de denne produksjonsordren. Og når vi var ferdig med det, så tok de og da sendte de det videre, og så kom vi på lager, og så var det mot, tok lager og mot ta ferdigvare. Fem steg og to avdelinger, så det kvalifiserer til å være en forretningsprosess, for det er minst to avdelinger involvert. Og så er det noen dokument og fem steg: planordre, produksjonsordre, materialliste, produksjonsordre, varemottak, kvittering. 1, 2, 3, 4 dokument. Så det ser jo veldig ryddig og fint ut. Så det ligner veldig på de andre prosessene på en måte da. Først har du en forespørsel om noe, så noen som godkjenner det, og når de har godkjent det, så leveres det. Sånn er alle bygd opp. Men det er en ting som skiller den her da fra de andre, som gjør at produksjonen er litt spesiell i forhold til de to vi har sett på før. Og hva kan det være? Så det er det at det er en intern prosess. Så produksjonen er en intern prosess. Så vi snakker ikke med kunder eller leverandører eller noe sånt, akkurat for å få gjort det her, sant? Så vi bare gjør noe internt. Og så noen
intern prosess. Flere ting som karakteriserer den produksjonen, det er at det varierer veldig fra hvilke produkt du har. Hvilken type produkt. Er det olje eller er det biler du produserer? Sant? Så det varierer veldig. Så varierer fra varierer med type produkt. Vi kan jo si at de gjør litt grann salg og anskaffelse, men de er nesten like uansett hva du selger for noe. For eksempel så går du gjennom de samme stegene, uansett hva du kjøper inn så går du gjennom de samme stegene, men når du skal produsere noe så er hovedstegene her, det er at du ber om produksjon, det kan være likt, men, og når du godkjenner den. Men akkurat her, for å finne frem råvarer for eksempel, og produsere hva du gjør her, det varierer veldig fra bedrift til bedrift. Og det gjør det litt spesielt, så jeg skal vise også for ERP-systemene. Så når du kommer inn i et ERP-system og tar for eksempel salg, så kan du være likt i alle systemene som dere har gjort i SAP nå. Kommer inn i Microsoft Navision eller et annet system, så er akkurat samme skjermbilde omtrent, og samme ting han fyller ut. Men når det kommer produksjon, så er det mye mer detalj av mange flere ting. Så SAP har over 200 spesialiseringer, da, eller sånne bransjer, som er en for olje og gass, en for biler, en for kjemi, og en sånn bransjeløsning da, for hver type produkt som produseres. Vi kan vise etterpå bare en link på det. Skal vi se. Hva gjør det med type produkt, ja. Men det var ja. Tar etter hvert. Skal vi se, så er det flere ting med en sånn produksjonsprosess, og det er måten det gjøres på da. Det er det som vi har jo egne fag i det her da, i produksjonsplanlegging. Og det er ikke trivielt å produsere store ting, så i boka var nevnt et fly med flere 100.000 deler. Og vi ser på et rullebrett, så blir det trivielt, men det er akkurat samme prinsippene som gjelder. Så det er produksjonsplanlegging, det er jo et stort og omfattende fag som de har holdt på lenge med og studert og forsket mye på, så her er det er stort. Og vi ser på en veldig enkel sånn, produsere noe så legger det på lagret, produsere til lager, og vi i det akkurat eksempelet så er det assembly, altså vi skrur sammen et rullebrett, montering av et rullebrett. Men bare selge et rullebrett da, for å produsere det, så er det en måte de tenker på som regel, da, standardmåten i produksjonsplanlegging. Og det er at en ser for seg nå i fremtiden, så en planlegger på en måte bakover i tid. En tenker hvor mange rullebrett vil jeg selge om en uke for eksempel. La oss si du vil selge 10 rullebrett, ok. Og nå må jeg få skrudd sammen de rullebrettene, så da må du se om 10 dager skal ha ferdig så mange rullebrett, så da må du gjøre noe, så du planlegger det på en måte bakover i tida utifra en salgsprognose, så det er planlegges typisk bakover i tida. Produksjonsplanlegging, jeg liker å si det sånn da, gjøres typisk sier du også en bak i tid, så du tar ut, skal vi se, hva skal jeg gjøre, tar utgangspunkt i en salgsprognose. Eller en
tenkt etterspørsel. Og det er jo klart, skal du selge, altså at du skal selge 100 biler neste måned, da, så er det jo, så er det lageret dyrt, så du bestiller typisk ikke inn alle delene samtidig. Ta de delene du trenger først, og så videre, det er det beste. Så for å gjøre det produksjonsprosessen best mulig, da, så må du sørge for at du har delene på lager, sånn at når du kommer her og skal gi ut råvarene, så finnes de. Men hvis det er et stort, komplekst produkt, så er det ikke liksom, du tar ikke alle varene samtidig. Da kan du begynne på en ting, og så ta neste og neste. Og så hvordan du planlegger det, hvordan varer du trenger, og hvordan får du det til, det er et stort en stor jobb. Og det var der de begynte, de første ERP-systemene, de begynte akkurat med det. Så de bestod stort sett av MRP, da, Material Requirements Planning, for å få tak i de her materiallista her, da. Kanskje skriver det her typisk sånn, enda nå får du, hvis du søker det her, kan du kjøpe et produkt som heter MRP, altså Material Requirements Planning. Hvilke deler trenger du, da? Så det var jo allerede på 60-tallet så begynte med det, så det er utrolig, så i SAP så er det utrolig stort og god modul for å planlegge alt mulig rart du skal ha med i produksjon. Ok. Så vi skal se mer på det, men hvordan skal vi, en materialliste her, og for å generere den lista her, så må den jo vite hva en skal produsere. Så i en bedrift så har en gjerne en tegning, da, tekniske tegninger av produktene en skal ha. Så en har en dataskjerm typisk i dag med sånn DACT-app-program som kunne tegne produktene. Og da kommer det jo også en liste, da, på i en bedrift så har du typisk, da, en tar utgangspunkt i en salgsprognose, og så er det her da materialliste lages basert på en bill of materials. Har du hørt det? Er det helt? Bill of materials på engelsk. Bill of materials. Så bare det å finne ut hvilke deler som inngår i en i et produkt, det er viktig. Men det er ofte så er det så designe produktet, og når man har designet det, så skriver man hvilke deler som inngår. Så det skal vi også se på, og det finner også veldig god støtte for i ERP-systemene. Og det er det siste punktet, skal vi se om bilmaterialen. Det som jeg kan slå når jeg ser på det her, er så utrolig enkelt, bare 5 steg å produsere noe. Men det er på en måte litt juks, vi kaller det produksjonsprosessen, men akkurat der vi skal begynne å produsere, så står det på en måte bare produser. Ja vel, det er jo bare å flytte papir på en måte, da. Du sier å be om produksjon, greit, godkjenn produksjon. Gi ut råvarene, ok, da setter du noe frem noe. Men akkurat når du skal produsere, så er det her produser ferdigvarer, 1 steg, det. Ok, hva det er produksjonsprosessen, da? Og så er det motta ferdigvarer. Så vi går, vi er jo på en måte jukser litt her, vi administrerer oss bort ifra ting, vi bare sier ok, nå kan vi produsere, nå har vi bedt om produksjon og så videre. Så, men i boka så går det litt inn i den her, da. Hva er det her for noe? Ja, inkludert planordren eller det andre dokumentet også. Produsere ferdigvarer. Hva skal til for å få gjort det? Så vi går litt inn i det steget der.
Så da, men da må vi kjenne litt til hvordan en fabrikk virker og så videre. Men det er jo det enkle eksempelet med rullebrettet, så la oss se litt grann på det. Og først synes jeg det var utrolig banalt, tenkte jeg, jeg gidder ikke å se på det gamle fabrikker, hvordan er de bygde opp liksom et samlebånd bortover. Det føles som de første T-Fordene som ble laget, så sto noen folk og skrudde. Så jeg hoppet litt over litt av de tingene, men så har jeg oppdaget etterpå at det der gjennomsyrer egentlig nesten hele verden nå, så om du produserer T-Ford eller melk, eller om du produserer en tjeneste her på høyskolen, eller selger, eller uansett hva man produserer egentlig, så ligger det litt i bakhodet på, i næringslivet da, så ligger måten en organiserer seg på, er ofte gjort på samme måte da, eller har sine røtter i det her. Så det å bare se nøye på produksjonsprosessen, det kan være lurt, fordi at den er så utrolig utviklet, og hvis folk skal gjøre noe annet, så plukker de gjerne fra den. Så rendrer litt. Så det en må ha, en ser for eksempel på produksjonslokalet, eller fabrikken da. Og da tenker vi oss et sånn, akkurat så på flyplassen, at vi har en samlebånd bortover her, samlebånd. Nå gjør vi det meget forenklet for vår del da, samlebånd. Og se hvordan to, så begynner en her borte da, det går den retningen der. Så begynner en her borte, og der står det noen å jobbe her. Og sånn så det er i alle fabrikker, så er det da, det her kalles da der noen står og jobber, en arbeidsstasjon, workstation. Så her er det en arbeidsstasjon. Og den her, og den får et navn og et nummer, men her er arbeidsstasjon nummer, skal vi se, vi tar det eksempel i boka 200. Og hva gjør den der? Staging står det på engelsk, og det er å sette frem varene. Staging. Sett frem varene, eller råvarene, delene. Sett frem delene. Så de som står her, de tar deler fra lager da, altså råvarelager. Råvarelager, de må få tak i de. De på lagret gir de til de, eller noe sånt, goods issue, så tar de og setter de frem på samlebåndet her. Og så kommer neste, som står litt lenger bort på samlebåndet, og den tar og skrur sammen det her. Så her står det en eller flere da, personer, og det her heter, i boka i eksempelet, 220. Her er arbeidsstasjon 220, og det heter assembly. Og her kaller vi det montasje på norsk. Montasje. Så da tar de og gjør noe her, sånn at det blir et rullebrett eller flere. Og det siste var packing. Så her har vi et veldig enkelt system med tre arbeidsstasjoner. Den får nummer 300, og det er engelsk packing. Det skjønner vi, det er packing. Salgspakning. Vi kaller det butikkpakning, salgspakning. Salgsinnpakning. Lage fin eske, sender det. Og packing, og så sendes det til lagret. Packing, og så til, og så nå er det et annet. Der borte var det råvarelagret som kom inn, og her er til ferdigvarelager.
sånn bortover i tid. Så det er hovedprinsippet. Så dette er arbeidsstasjoner, så det er et viktig prinsipp her, arbeidsstasjoner. Vi har tre stykker. Og når vi skal drive produksjonsplanlegging, så må vi vite hvor mye vi skal produsere. Det er greit, det er noen som bestemmer utifra hva vi har tenkt å selge i fremtiden en gang. Når vi vet hva vi har tenkt å selge, så må vi bestille inn varene, så vi har dem på lager, eller sørge for at vi har dem på lager i hvert fall. Så vi har dem her på råvarelagret, og så må vi planlegge arbeidsgangen bortover. Så i boka er det et veldig enkelt eksempel på å planlegge hvor lang tid tar det, for eksempel, og så finne frem de her varene og sette dem på det der samlebåndet. Og hvor, når man har gjort det, hvor lang tid tar det for de her å skru sammen rullebrettet, og så følger det med en arbeidsinstruksjon for hvordan du skal skru sammen rullebrettet. Så det også kan være ganske komplekst, selvfølgelig, etter hvilken type produkter. Og så til slutt så er det ulike rutiner knyttet opp til pakking, det er kvalitetskontroll, vanlig, veldig, typisk veldig, og du tester brettene, og så ser du at alt virker, så pakker du inn, og så sjekker du at pakken også er i orden, så det er såkalt sluttkontroll før du sender det ut til ferdigvarelagret. Så selv om dette er et uhyre enkelt eksempel, så er det liksom innom alle elementene. Så det her er Work Center. Work Center. Ja. Så det også. Og det også. Og det som vi hopper over nå da i boka litt, det er det med regnskap knyttet opp til det her, for vi tar med et eget punkt her borte da. At det er jo en intern forretningsprosess, sant? Så da betyr det at, når jeg husker det at vi snakket om at det var et krav fra loven da, i loven i Norge og ja, globalt sett i alle økonomier, at et hvert firma må rapportere hvor mye de selger og kjøper, altså du må ha et finansregnskap. Så alt som går inn og ut av bedriften, det må du dokumentere gjennom regnskapet. Men for produksjon så skjer det jo bare inne i bedriften da, så det er ikke noe, vi ser, så vi tar ikke, har ikke noe, ikke del av finansregnskapet. Ikke del av finansregnskapet. Og så viser det bare, siden det ikke utveksler verdi med omverdenen. Så det gjør at vi behøver ikke å se på noen effekter her borte, ja, i den forretningsprosessen som vi hadde, så er det ikke noen effekt på finansregnskapet av produksjonsprosessen. Men det har jo selvfølgelig, det står noen å jobbe her, og de gjør jo masse, du har kjøpt inn masse deler og sånn, så det har jo selvfølgelig effekt på regnskapet, men det bruker typisk internregnskapet, så der fører du internregnskapet, men det ser ikke vi på, så Financial Controlling, så dette i SAP er en svær modul for det, så vi kan telle hver enkelt lille ting som skjer her da. Og til hvert work center så er det et cost center for eksempel, typisk, så videre, men vi ser ikke på det økonomiske tingene her da, i det her kurset. Så slipper vi den da. Men det følger naturlig på, så hvis den forstår det her da, så vil den også forstå internkontrollen litt bedre, for det er som sagt til hvert arbeidsstasjon så er knyttet opp et kostsenter, og til hver av de på kostsenterene så er noen som jobber, og så får dem til å ordne seg kostnader og så videre, sånn at det er greit å skjønne de grunnleggende tingene der. La oss ta
en begynner en sånn arbeidsbeskrivelse da, det har en også som er standardisert, som heter arbeidsbeskrivelse. På engelsk er det da product routing. Produktruting. Jeg har ikke jobbet med produksjonsplanlegging, men det er sikkert et norsk ord for det da. Produktruting, det beskriver egentlig bare hva de gjør på hver sånn her. Hva du begynner jo selvfølgelig, sånn som vi tegner her da, det er ganske selvfølgelig i hvert fall begynner der. Hva gjør de? Kommer du hit, hva gjør de? Kommer du hit, hva gjør de? Så du skriver ruta gjennom fabrikken. Og hvis vi bare ser på den del av figur 5-4, side 104, så står det noe sånn, for eksempel at når du kommer på stasjon 200 her, 200, står det hva du skal gjøre for noe, sett frem delene, så det er litt innlysende sånn som vi ser det, så kommer det 230, så var montasje her, nei, 220 har jeg skrevet der, ja, vet ikke, jeg følger det som står her da, men det står kanskje 30 i boka. Montasje, hva gjør en der? Jo, der monterer rullebrett. Og det er det de har skrevet her da, men i virkeligheten kunne de ha skrevet ganske detaljert arbeidsrekkefølgen for å få montert et rullebrett, selvfølgelig, hvis det hadde vært behov for det. Men så har de skrevet litt mer i detalj om neste steg da, 300. Og den, det med pakking av hva det er for noe, så da, her skriver de første inspeksjon. Så hvis du står her og jobber, så kommer jo rullebrettene bortover, og så skal du pakke dem i esker som ser fin ut for å bli solgt i butikken. Og da har du gjerne en kvalitetskontroll, en inspeksjon først, før du legger det inn i. Og det er ganske vanlig for det. Og så er det, så kommer det, jeg skal ta bort den linjen der. Sånn, da er det første inspeksjon, og hva du har gjort etter det, og tar du og pakker det, pakk salgspakning, pakk, og så er det sluttinspeksjon. Og så overfører det til flytt til ferdigvarelager. Det er en detaljert arbeidsbeskrivelse, den her routingen for hver arbeidsstasjon. Så det som er litt rart da, i hvert fall nå ser vi, her står det jo masse beskrivelser nedover hva vi skal gjøre for noe. Sett frem delene. Monter rullebrett. Første inspeksjon. Pakking, det er jo ting som vi gjør i bedriften, sant? Men det her kaller ikke en forretningsprosess. Det kunne jo vært aktiviteter. Hvorfor skriver jeg ikke sånn som det her, for eksempel? Og så tegner jeg sånn fin figur med dokument og styr. Akkurat, det er bare noen operasjoner. Vi kan gjerne kalle det en prosess, men det er ikke en forretningsprosess. Så det er en del av det, så det er etter hvem du snakker om da. Men i denne kurset og sånn som vi snakker om det, så er ikke det der en forretningsprosess. Det her er
det her er operasjoner som foregår inne i produksjonsavdelingen, og da er det mye mer detaljert enn på sånn forretningsprosessnivå. Så da tegner ikke de pilene og gjør sånn, men kunne selvfølgelig gjort det og modellert det på en måte. Det finnes utrolig store dokument hvor en dokumenterer forretningsprosessen og alt som foregår. Men for vår del så er det her operasjoner, og det går bare internt i en avdeling, og det er ikke noe forretningsprosess i seg selv, men det er en del av forretningsprosessen, for det tilhører inni den der hvor det står produser, så er det en del detaljer. Ja. Nå tar vi en pause, og så ser vi på noen sånne her ting videre utover.